Matematikk er jo et viktig fag, både som grunnleggende ferdighet, men også fordi at mer og mer i samfunnet handler jo om tall og systematikk og sånt. Og så sliter jo Norge med matematikkresultater. Og din skole har jo jobbet systematisk med å utvikle matematikk over en viss tid. Hvordan er det du tenker at god organisering rundt matematikkundervisningen bør være? Det handler jo veldig mye først og fremst om at skolen er enig om hvordan vi skal jobbe, og det å ha en enhetlig tankegang i personalet er jo avgjørende. Vi har jobbet med utgangspunkt i å prøve å få litt andre innfallsvinkler til matematikk og regning som grunnleggende ferdighet. Det å engasjere andre lærere, som utgangspunktet kanskje ikke er tilknyttet av matematikkfaget, men det å hjelpe dem til å se hvordan regning kan brukes i andre fag, og mer praktisk rettet matematikk for å få den praktiske biten knyttet opp mot teorien. Ja, følelsen ofte at det er en liten glipp der gjennom teorien er vi gode til å formidle, men hva ligger bak tallene, hva ligger bak de vurderingene som vi gjør i matematikken, og hvorfor gjør vi de vurderingene, knytter det opp mot praktiske eksempler og øvelser, det har vi tro på, så det prøver vi å jobbe med.